Den første kilometeren etter han tok av fra riksveien var smal og svingete. Han husket hvor kvalm han hadde vært første gangen han ble kjørt oppover her. Da satt han i baksetet. Ingen av foreldrene som de kalte seg var med. Det ble sagt at det var best han dro uten dem. Først etter nærbutikken rettet veien seg ut. Nå var den blitt Rema. Han så ellers ut som den gang. Han hadde vært der og stjålet øl sammen med to av de andre ungdommene. De ble tatt, men tystet ikke. Selv ble han aldri tatt for noe. Ikke for stjerninga, ikke for vinduene som ble knust, ikke for å ha tent på. Han var for smart for dem. En skogsvei svingte av noen hundre meter før oppkjørselen, akkurat som han husket. Klokka var 10 minutter over 11. Han fulgte den ujevne grusveien et stykke, parkerte ved en grind. Innenfor filten ved døra hadde han stukket posen med tennmekanismer. I bagasjerommet lå resten av det han trengte. Ennå var det åpent. Alt kunne skje. En halvtime til ble han sittende i bilen. Elsa og prinsen hennes. De to ordene stilt sammen og plukket fra hverandre igjen. Prinsen og hennes. Han pustet dogg mot sideruta, så omrisset av trærne forsvinne i det grå og komme til syne igjen før han blåste det vekk på nytt. Selv i mørket kunne han se at hovedbygningen var malt i en lysere farge. Han betraktet den fra parkeringsplassen nedenfor. Fortsatt var det barnevernet som drev Furutune behandlingshjem. For ikke lenge siden hadde han hacket seg inn på serveren deres, sjekket dem som jobbet på stedet og hvor mange ungdommer som ble holdt der. For 12 år siden hadde de vært 10, nå bare halvparten, men fremdeles 14 ansatte. To av dem var de samme som den gangen. Den ene hadde han likt. Hun var noen av 20 og het Siv. Det var noe med henne, måten hun snakket med ham på. Hun mente at han aldri burde ha havnet på Furutune, sa i alle fall det, selv om hun ikke hadde lov til å si sånt. Elsa hadde også ment at han ikke hadde noe der å gjøre. Men det tok tid før hun fikk ham ut, nesten et år etter at hun kom tilbake fra England. Hvorfor hun ventet så lenge, hadde han aldri spurt henne om. Han skrittet over plassen, stilte seg ved det ene hjørnet, utenfor sirkelen av lys fra utelampa ved inngangen. Først da visste han at han måtte inn i bygningen, bevege seg rundt der inne. Det dreide seg om å finne det rette stedet, nullpunktet, der hva som helst kunne komme til å skje. Kjellerdøra vendte mot skråningen ned mot bekkefaret. Han hadde vært med på å bryte den opp før. Den gangen knuste de ruta med en øks, og hadde ikke de voksne vært så sløve, ville de hørt bråket en mil unna. Han og kompisen ga faen i om noen hørte. Ikke at de hadde noe i den kjelleren å gjøre. Det dreide seg om å komme seg inn der fordi det var låst. Nå brukte han kubein, noen knakelyder og et knepp i metall, før låsen ga etter. Innerst i kjellergangen lå fortsatt undervisningsrommene. Skolestua sto det med broderte bokstaver på et tøystykke på den ene døra. Det var det opplagte nullpunktet, sannsynligvis fullt av lett antennbare ting, og det lå perfekt til. I taket i gangen var det montert røykvarslere, én i hver ende. Selv om han demonterte dem, ville de i etasjene oppe virke. Alle som oppholdt seg i huset ville få tid til å komme seg ut. Det var ikke folkene han var ute etter. Det dreide seg ikke om noe annet enn bygningen. Han alene bestemte hva som skulle skje med den. Det var hans bygning nå. Han husket at det lå garderober lenger bort. Åpnet døra til den første, damegarderoben, ennå lukta parfyme der inne. Flere ganger hadde han sneket seg ned hit når han visste at Siv var der. Bortenfor herregarderoben lå trappa. Han stanset og lyttet. Hørte en vag, mørk stemme, en lysere som svarte, så musikk. Nattevakta så på TV, slo han fast. Stua lå i enden av gangen ovenpå, rett over kjellerdøra han hadde kommet seg inn gjennom. Øverst i trappa ble han stående og sortere luktene i den opplyste korridoren. Undersøkte dem hver for seg. Noe var bakt på kjøkkenet. Brød, kanskje pizza. Krydderlukt, blandet med grønnsåpe. Støv, mennesker som svettet og pustet og feis og gikk på do. TV-lyden var fortsatt lav, men tydelig. Stuedøra sto på gløtt. Lyset flimret i det mørke rommet. Filmen var amerikansk, hørte han på tonefallet. Nattevakta slumret sannsynligvis på sofaen. De gjorde alltid det. Trappa til annen etasje lå halvveis borte i gangen. Han gikk med rolige skritt. Et sted var linoleumen seig. Såla hang i. Løsnet med et svupp. Han bråstanset. Ventet. Ingenting skjedde. Ovenpå var det pusset opp. Lysere farger, nye taklister, nye dører også. På noen av dem hang navn. Marita sto det på et pappskilt under en presset blomst. Sveinung på et annet, printet ut sammen med noen Star Wars-figurer. En som het Bizan hadde nøyd seg med å rable ned navnet sitt på en gul post-it-lapp. Den neste døra var den han skulle til. Fjerde rom til venstre. Det hang ingenting på den. Kanskje sto rommet tomt.
Kanskje den som bodde der nektet å ha noe med stedet å gjøre, sånn han selv hadde tenkt.